Hei, jeg Eskil, og jeg kokk. Og i dag skal jeg lage en bruschetta med ost fra Stjørdalsføre, med grønne asparges og masse deilige urter. Det jeg begynner med å ta aspargesen, så knekker jeg dem i bunnen. Der de knekker, er der den seige, bittre delen ikke henger med. Så kutter jeg i små biter, legger det til side, og den skal vi blansjere senere. Så tar jeg løk, deilig løk fra Frosta, som jeg skreller. Kutter i tynne strimler langs løken. Så skjærer jeg inn i løken andre veien, og så rett ned. Da får du fine løkebiter som er små. Så tar jeg urter. Her bruker jeg hva som helst av urter. Du kan ta persille. Her bruker jeg ramsløk, koriander, persille, gressløk og en du har hjem. Hvitløk bruker jeg nøyaktig samme måte som på slåttløken. Kutt den inn, kutt den ned, så blir det små biter der. Så tar jeg brød. Her er det deilig surdeigsbrød fra Eidum Gårdsbakeri. Det kutter jeg ned i skiver, pensler det med godt med olivenolje, salt, og så legger jeg det i en grillpanne. Det skal grilles til det får gode riller på begge sidene, og det blir godt og sprøtt. Hvis du har et gammelt brød, så kan du grille, og så blir det som et nytt brød. Så skal jeg lage en chimichurri. Det er en type urtesaus, som egentlig kommer fra Argentina. Her tar jeg all løken og hvitløken vi kuttet i sted. Masse urter, god olivenolje, salt. Så skal jeg kverne litt fersk pepper oppi. Ha limesest. Det bruker du et sestjern. Hvis du har et rivjern hjemme, et svigermor, hva enn du har. Så deler jeg limen i to. Skviser jusen oppi. Så rører jeg godt sammen. Og den lar du stå en stund før du kjører den. Da trekker alle smakene seg sammen. Så tar jeg en kjele, fyller med vann, koker opp. Har jeg godt med salt, og oppi den så legger jeg aspargesen. Den skal bare ligge der i et lite minutt. Tar det silet av, og så legger jeg det i et isbad. Det kalles for blansjering, og det er en måte for å få grønnsaken til å holde farge, og få den mør igjennom uten at den blir overkokt. Så har jeg mozzarella. Den kommer fra Forsnes gård. Den er fersklaget når jeg fikk den. Deler den opp i biter. Her kan du velge størrelsen selv. Smake til med salt og pepper og litt olivenolje. Så skal jeg gjøre med en stekeost som også kommer fra Forsnes gård. Den gjør jeg litt samme som med surdeigsbrød. Jeg griller den i panna, salter den, trekker den av, og så kutter jeg den i biter akkurat som mozzarellaen. Så er det viktig å smake opp alt som skal være på bruschettaen. Da tar jeg aspargesen som vi har kuttet og blansjert. Smaker den opp med salt, pepper, godt med syre. Bruk enten sitron eller lime. Sett den til side, så er vi klar for å legge opp retten. En liten sånn side-ting man kan gjøre, det er at man er ute i skogen, plukker masse deilige urter. Her er det skvalderkål. Det er noe du finner langs veiene, i skogen, hvor enn man er. Jeg bare bruker stilkene og bladen, legger de i grillpanna, salte, olje, så tar jeg en lime, legger den sammen med grønnsakeren i panna og grillen. Da får du en ganske sånn intens aroma fra limen. Så er det å dandere retten. Her er det bare å legge opp akkurat som du selv ønsker. Jeg begynner med litt saus, har på godt med asparges. Og så legger jeg på ostene. Lager jeg en av hver toast da. Så en med stekost og en mozzarella. Jeg har laget noe som heter kyllingskinn, og det er hvis du tar skinnet av kyllingen din, legger den i press i ovnen, og bare steker den på 180 grader, så vil du få sånn sprøtt, deilig kyllingskinn som passer veldig godt til ost og grønnsaker. Velbekomme.